var en gang en høne og en høne til, som øvde seg og prøvde seg med sang og spill. Den ene spilte fløyte, og den andre på fagott. Og når de spilte sammen, var det veldig flott. Og da de hadde spilt en times tid omkring, så kom det nok en høne med et instrument. Jeg spiller klarinett, kan jeg få lov å være med? De andre sa at det er bra, så er vi tre. Og hanen kom forbi, og hanen sa som så: det der synes jeg er meget pent å høre på. Jeg selv kan slå på tromme, får jeg lov til det? En tromme er så fin å holde takten med. Men hanen hadde mange høns å tenke på. Han sa: jeg synes vi også skal ta med de små. Og kan de ikke spille som sin gamle mor, så trenger vi et ganske lite kaklekor. Og klok, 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 klok. De øvde og de øvde og ble svært berømt, men eggeproduksjonen den ble helt forsømt. Nå går de rundt som spiller, men fra gård til gård. I går kveld holdt vi stor konsert ved gården vår.